Det er selvsagt en utfordring å lede et kjøkken, men ønsker ikke å være en sjef og heller være en leder. Det er selvsagt slitsomt å være kjøkkensjef i ung alder, men det er gøy. Det føles som at alt strebet jeg har lagt inn de siste 6 årene endelig har begynt å gi resultat. Det er jo masse utfordringer hele tiden. Det er jo det som er å være kokk. Du finner utfordringer når du kommer på jobb, råvarer som ikke er kommet, mat som er gått dårlig og ting som er blitt ødelagt. Det er lange dager med dårlig lønn og hardt arbeid, men det er veldig gøyt. Det er verdt slite, og det driver meg egentlig til å alltid strebe etter den perfekte menyen eller den perfekte servicen. Jeg prøver alltid å skape en god atmosfære på jobben. Det må være masse kunnskap på kjøkkenet, der det deles oppskrifter, kunnskap og teknikker. Vi skal ha det gøy på jobb. Det å være kokk er allerede et stressende yrke. Det skal være gøy å lage mat, selv med alle utfordringene vi møter hver dag. Jeg ønsker å stå frem som et godt eksempel, spesielt med tanke på hvor ung jeg er. Så må jeg vise at jeg klarer å lede teamet på en måte uten å gjøre det toksik. Det skal gå an å smile og ha det gøy, hvor vi har gjensidig respekt for hverandre uten at man trenger å kjefte på folk. Jeg pleier ofte å gå ut for å tømme tankene, bli inspirert av naturen, for eksempel til å lage nye retter. Jeg bruker en del tid på å preservere råvarene. Enten ligger de på eddik, fermenterer de, salter de eller tørker og røyker de. Jeg ser ofte til tradisjoner, gamle tradisjoner. Jeg leser mye historie og prøver å finne ut hva de gjorde før i tiden. Hvor jeg kan videreutvikle eller jobbe videre med tradisjonene de brukte før i tiden. Jeg vil si jeg bruker all den inspirasjonen jeg utvikler rett. Jeg vil at det skal være nyskapende på en eller annen måte. Det er jo en utfordring til tider. Det er korte sesonger for råvarer som gjør at man må tenke innovativt. Men at jeg kommer til å slite bakryten resten av livet, tror jeg ikke. For dårlig lønn, lange dager og lite takknemlighet, bare for å gjøre gjester fornøyd. Jeg kommer nok heller til å bruke kunnskapen min fremover de neste årene på å utvikle noe som langt flere kan ha nytte av eller få glede av. Thank you.
Men uansett om det er lange arbeidsdager og dårlig lønn og mye slit, så kommer nok matlaging alltid til å være en av de største gledene i livet mitt.